kaller meg Exle. Og jeg ser Marius Moen i skogen. Marius Moen er i en skog. Exle stjeler pølse fra en bod. David kaller han Ege. Baby, baby, Marius Moen er liten og kommer til å få bank på neste helgelag. Baby, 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 åh, oh. Exle er en rund bolle tunnar.